Hello ladies and gutter. I dag skal jeg vise dere, i den videoen her, så skal jeg vise dere hvordan vi flytsparkler den delen her av verste. Det er nå en tur for å ta det her. Her har vi nylig rettet opp med flytsparkel, lagt fliser. Nå skal vi jobbe oss videre nedover. Vi skulle egentlig tatt den delen her, men her står en bil som jeg venter på noen deler til, så ikke jeg får flyttet med det første. Tenkte på å jobbe oss videre nedover og inn sånn. Og når jeg sier vi, det er fordi Morten, broren min, kommer og hjelper meg, og Jon, kameraten min. Det første vi skal gjøre er bare å få rydda opp her, før vi begynner å lave høydejusteringer og alt det der. Jeg skal innrømme det at å kjøre det greiene ut på det nye hvite flisegulvet mitt her nå, det skjærer i kjela, ass. Jeg skulle helst ikke gått på det hele tatt. Jeg sa vel at vi bare skulle brårydde opp her. Jeg glemte egentlig den løfteboken her litt, ja. Den, jeg vet ikke hvordan jeg klarte å unnvære å se den og tenke at den skal flyttes om, men... Den er ikke flyttet i bråvending. Faen, Morten, jeg driver og filmer her nå. Kommer du midt i filminga? Ja. Så går det? Jon er på plass, og han er lenger inn i lokalet her. Nå har jeg rydda klart, så nå er det bare noen plater igjen. Løfteboken og bordet. Ser ikke sille klar ut du, men? Nei. Nei. Du må passe på det andre bedre. Ja. Der kommer vi til kanten. Nå skal olja fra bukken være fjernet, så da kan vi løsse tårna og legge ned dem. Bukken er nede. Nå skal vi prøve å få den mellom her, med den korte ektralla. Får til det vi. Ferdig rydde opp. Nå skal vi bare skrape over gulvet, pigge over det litt. Og det er fordi, sånn som du ser her, at det har vært båtstøperi her i gamle dager. Så her ligger det masse gammel glassfiber oppe på gulvet. Så nå skal vi skrape av det som er løst, som du ser her sånn. Det her, jeg vil ha bort mestparten, for jeg er redd for at det her kan løsne da, senere, etter å flytsparkle. Da blir det jo, det er ikke bra, for det er viktig at flytsparkleren vi legger er festet til gulvet og sitter fast. Så da er det bare gønne på, jo. Vi fikk klina litt med olje, så det skal vi brenne opp her nå. Olje er ikke noe genialt å ha under flysparkel, for å si det sånn. Da er laseren oppe. Så skal vi se på det gulvet som er støpt. Det er rett. Det skal være på 3. Så skal vi gå over her nå og sjekke snittet. Her skal det på 1,5. Her skal det på 2. Nå setter jeg noen kryss her. Hvor jeg skal ha nivåpinnene, faktisk. For å si høyden. Alright, Niklas her har du også, playboyen. Nå driver broderen og trener i plugger i de høla jeg har borret. Så nå skal jeg forklare hvorfor vi bruker plugger. Se her nå. Den delen her har jeg forberedt tidligere. Og her ser dere jeg har plugger med skruer i. Her har jeg den vanlige nivåpinne som du klepper til. Jeg synes ikke de er noe bra. Fordi at hvis du dunker borte dem når du flytsparkler eller skal grunne og sånn, så løsner de fort. Det sitter ikke så bra. Og så er det vanskelig når du flyter opp til den kanten der sånn, så er det vanskelig å se den hvis du får en millimeter for mye da. Så det jeg gjør, jeg borer ned plugger, setter i en skrue, skal vise litt på merker eller på drillen på bitset, og skruer ned, så laseren lyser på bitset, så helt nøyaktig hvor det skal være å stoppe. Oppå her senere setter vi også en teipbit. Den er litt større enn skruen, for da ser vi når den flyter opp og ned. Det er veldig lett å se høyden når vi flyter. Så det er derfor vi har boret alle de høla, for å ha de plugene. Sånn, nå har vi justert den med linjalen i forhold til laseren. Nå er bitsen nede der, så tusjer vi den sånn. Sett ut merke der. Så drar vi det rundt der. Sånn. Da bare skruer vi alle skruene til den grønne treffer midt i tusjmerket der. Så dobbeltsjekker vi etterpå. Det er viktig å gjøre. Vi dobbeltsjekker med det linjalen. Perfekt. Så da fortsetter broderen å skru skruer. Jon laver forskærlinga tvers over der. Jeg laver forskærlinga her. Bort sånn og sånn. Så er det, når det er gjort, så er det tid for primer. Jeg har også forskærlet et gammelt sluk her. Ja, det var sånn jeg løste det, med en skumgummiring jeg skjært ut og et lodd oppå.
Kan du ikke ta og vise meg hva du gjør for noe, Stian? Skal jeg vise deg hva vi gjør? Så gjør det. Det her gjør vi. Vi primer med VD Ready Fix fra Casco. 10 minutter står det, så kan vi begynne å flyse på verken. Moro? Ja, det er det vi gjør. Prøv. Hva skal vi ta ut? Mens jeg tørker, skal vi ta en kaffe da, eller? Det var egentlig derfor jeg kom. Filmer du det nå? Kanskje? Du må klippe til at jeg sier at du skal ta en kaffe. Nei, det blir ikke noe bonus. For det er to ting jeg aldri skal ha i verste, har jeg sagt. Kaffe og stoler. Det er jævlig ueffektivt å ha i verste. Kaffepartiet i verste. Så offisielt så har vi ikke kaffe her. Nei. Gulvet er ferdig primet. Og nå er det sånn. Normalt sett nå så burde vi flytsparkla det helt strøkent med en gang, opp til nivået det skal være. Sitter du godt, Jon? Sitter veldig godt. Alltid. Du kan fortsette å sitte. Hva er det pausen nå? Nei, rolig du nå, Niklas. Casco, ZM. Fy faen. Den er bare fra 1 til 10 millimeter. UX, hvorfor ligger UX-en her? Ja, du løftet dem hit, du, Jon. UX-en skal ligge sammen med UX-en. Den er fra 1 til 10 millimeter. Densen er fra 3 til 30, den har vi 3 sekker av. Så det vi skal gjøre nå er å flytsparkle med den først på den verste stedene, og så skal vi flytsparkle med den her, en centimeter opp, så det blir sånn at det står igjen cirka en centimeter, så vi må ta de to operasjoner. Og det er fordi at den som går bare til 10 millimeter, da, støper du 15 millimeter, klarer den helt sikkert fint, men over det så kan det fort bli sprekker og sånn under tørkeprosessen, sånn, så vi gambler ikke på det. Kan at det hadde gått kjempefint også, og så støpt mer enn 15 mm med. Men I don't take the chance. Guttene står og lærer nå. Så nå er straks primeren tørr, og da skal vi teipe på alle skruene. Skal vi bare sette igjen for å vise, så ikke jeg glemmer, eller? Ja, primeren er jo ikke tørr nok da til den sitter, men poenget er at den skal være sånn. Og da er det jæklig lett å se høyden, for hvis det er litt for mye så går den opp, og er det for lite så ser den klart og tydelig. Nå er det tørt nok, og vi har teipet alle skruene. Så da er det bare å begynne å blande da, gutter. Skru på lyset igjen. Så lenge vi klarer oss selv herfra, broderen, så kan du ta kaffen et annet sted. Ja, og fortsette med dine egne ting, så sier jeg tusen takk så langt. Så da skal vi tre begynne å blande da. Skal jeg bli med deg opp med kaffen? Jeg må huske å si tusen hjertelig takk til Hans Christian Kjøstørsen Fargander, eller Christian da. For han der låner den bøtten og den mikseren da. Uten den så hadde det vært mer komplisert. Here now. Her nå dere kan se teipen. Nå flyter den opp noen steder, og der ikke flyter opp, så ser hun veldig lett der. Så det vil jeg si blir perfect. Det eneste som er med den teipen og skruen og den måten vi gjør det på her, det er at noen sier at det armer og låser gulvet, men den massa her er så død. Så det blir ikke noe problem. Sånn, da er vi faktisk, nå skal jeg bare vaske utstyret, så er vi ferdige for i dag. For nå ser dere alle punktene, er cirka en centimeter over det gulvet vi har støpt nå. Så nå skal det på, ja, en centimeter når det her er tørt, det blir i morgen. Sånn, da er det the next day. Og nå skal jeg vise dere et par ting. Her har pelsen slurvet, for her er det et eller annet grop eller høl ned, som ikke jeg har fått med meg etter jeg lavde den fundamentet under her, sånn, så her er det sigener. Men det er jo ikke noe problem nå, så lenge jeg skal ha på mer i dag, men hadde jeg fløtet det strøkente nivået det skulle vært i går, helt opp, da hadde jo det her vært dumt å ha til det gulvet, for å si det sånn. Samme her, egentlig. Her var det et litt større høl, så her er mye segevekk. Slurvehusen har vært der, det var dårlig med at ikke jeg fikk med det. Nå skal jeg fylle med litt mer byggskum nede der, og så får vi fylle litt her i dag også. Kom egentlig på det nå at vi glemte å legge sånn skumlist ut mot veggen her. Det var ikke noe bra, det skulle vært en sånn 5 mm skumlist, så gulvet har litt å gå på sideveis, men det får vi håpe det går bra. Skjønner at det virker litt uprost det her nå, men nå har jeg regnet ut, og jeg har ikke nok flytsparkel her nå til hele gulvet. Nå har jeg satt opp en liste her også, og så har jeg grunna, det er nå tørt, nå skal det flytsparkles. Tar jeg bare den delen her i første omgang nå, eller andre omgang.
Og på en måte så er det greit, for den delen her av gulvet, her skal det ikke på noen flysparkler helt, her skal vi slipe vekk. Å flyte den ut i null, det er litt utfordringende å få strøkent. Så det blir bedre faktisk å ta den delen her og et mindre areal å konsentrere seg om. Når jeg skal gjøre det her strøkent, hadde jeg forhold til tørketider og sånn, blir for svært arealet, så kan det bli litt køddent. Så det er det positive med å gjøre det sånn jeg skal gjøre nå. Ja, Dennis, har vi trua, eller? Ja, det ser tålig rett ut her nå. Ja, det ser... Det blir bra nok. Bra nok her for meg, i hvert fall. Det ser veldig bra ut. Ja, da var det gjort. Da er den delen her også fløtig. Den ble helt strøken. Nå skal jeg få tak i mer ettermasse, og så ta den innerste delen jeg får det. Men i mellomtiden skal jeg begynne å legge fliser på den her så fort jeg tørka en dag eller to nå. Så that's next step. Og jeg tenkte egentlig at det første vi er i gang og viser oss som vi gjør dette og sånn, så kan vi bare kline til å vise dere når vi skal legge fliser her også. Fordi... Det kan jeg ikke, men jeg kan vise dere som vi gjør det. Når vi bruker sånn lekt som det er for å tette mellom to skikt, så ser det viktig å bruke litt byggskum eller fuge eller et eller annet under planken. For ellers hadde det rent igjennom der nå. Fikk sparklet ut og rettet ut og reparert her også. Så det ble fint. Her ser du en høydeforskjell, men det er fordi her må jeg slipe litt ned. Men her kommer trappa litt sånn, så jeg er litt usikker igjen. Men skal vi få til. Og det er egentlig for at det gulvet her går veldig opp på enden her. Og det blir problemet i forhold til døra der, for den døra har jeg kortet den. Jeg har kortet litt til og sånn, for det her er et nytt tilbygg som jeg har lavet. Så her er det litt tricky, begynner når jeg ikke har tenkt meg godt noe om. Jeg glemte å vise dere når jeg gjorde det da, men nå er det fløt ut i null her, så skal jeg slipe litt av den kulen her sånn for å få det et par millimeter lavere der, så det er helt 100. Men nå da, skal jeg begynne å legge fliser der borte. Ja, det her ble noe tull faktisk, for jeg hadde ikke nok. Så jeg måtte sperre og støpe igjen da nettopp, så det fann ikke nok da, eller så der er litt for lavt, men det tar jeg med fliselig min hjørne der, for det her er ikke helt sikker på konstruksjonen med trappa og det enda, hvor den, ja, blir en spesiell løsning der. Så det er ikke noe krise. Men da er jeg blandet flislim. Det er flytlim. Da skal vi kline på litt her. Jeg har markert opp, linjer som du ser. Ruter som vi skal følge. Da bare kliner vi på med litt lim da. Det er ikke til, tenker jeg. Så begynner jeg å stryke det ut. Den tannsparkeren her er 8 mm bare. Det glemte jeg å vise, men jeg har en bøtte med vann der, så det er bare å tørke pent over der jeg skal legge lim før jeg gjør det, så jeg er sikker på at det er rent, og at det ikke er noen små kuler jeg har glemt og sånn. Som ser her nå, så har jeg lagt lim, prøver å legge helt ut i kanten, så nå er det klart her for å hive på noen fliser faktisk. Og her sånn brukes ikke noen sånne distanseklosser imellom eller noen sånne ting. Her bruker vi øya, og gjør sånn her rett og slett. Juster det bare pent der, og så er det good. Trøkket dem selvfølgelig litt ned da. Jeg slapp dem ikke kun ned, jeg trøkket dem litt ned. Juster det her nå, fortsetter jeg. Gå bare videre. Følger du linjene, det er det viktigste. For du kommer fort ut av kurs hvis ikke du gjør det. Jeg har også lange rettvolten her. Jeg skal legge på fra det vi har gjort tidligere, bare for å sjekke etter hvert. Jeg har fått på flere fliser at ikke det er litt skjevt i overgangen, for da får jeg problemer med neste skiktet. Allerede noen som har vært inne med å sette mens vi holder på, spør hvorfor ikke bruker de krysser og sånn. Det er for at de flisene her er faktisk ikke helt nøyaktig nok til å bruke kryss. De er opp til 1,5 mm forskjell på dem. Det er villere bokfliser, men de er ikke helt nøyaktig. Og det andre er at på et sånt gulv som det her, så stort, så tror jeg det ser litt fake ut, eller jeg vet det gjør det. Hvis det hadde vært helt 100% hele veien, så ser det ut som de bare lagt en sånn laminat flisegulv. Så det skal være litt rann liv, det skal være litt forskjell på fugen her og der, og det gjør det bare fint, hvertfall her inne i det verste, mener jeg. Men skal du legge på bad, da bør du ha de der distanseklossene og gjøre det helt strøkent. Det kommer litt av på flisa også selvfølgelig, men her er det ikke vitsig for å si det sånn. Men jeg sier takk for at du følte denne videoen her, for nå gir vi oss, nå skal jeg bare fortsette å legge fliser. Jeg er ikke noen flysparkler eller flislegger, jeg er biloppretter, så det er sikkert masse jeg har gjort her som ikke alle er enige, men sånn får det bli. Så, takk igjen.